da skal jeg synge den siste, tredje og siste sangen, som heter «Dette er en sang om legedom». Så bare tune inn her, så... Jeg bare takker Gud fordi han har gitt meg nåde, og det han som har fylt meg med en lyst og glede til å prise han. Og fra han så strømmer av levende vann, og det der kilden ligger til nye sanger til lovsang. Og alt kommer ifra Herren. Vi henter det fra himmelen,